Sunnaas har jo alltid vært ganske langt fremme innenfor å ta i bruk nye løsninger og teste nye løsninger. Og det har jo ført til at vi har jo en vilje og en nysgjerrighet i sykehuset som hele tiden spiller inn hver gang vi gjør noe nytt. Vi har jo tatt i bruk teknologisk intervensjonssenter med robotikk, så vi bruker arm- og håndtreningsrobotikk, så vi har en egen robotlab som integrert i tilbudene våre. Hvor pasientene trener 3 og 3 sammen med en terapeut i håndtreningsroboter. Altså det høres ut som det er store roboter som kommer og trener med dem, men det maskiner hvor du kan trene arm- og håndfunksjon. Med spillteknologi også, sånn at du får et gamification-element i treningen, og dermed kan du gjøre høyere intensitet i behandlingen og mer presis behandling i forhold til det funksjonsnivået. Så bruker vi teknologi i ganganalyser, i labber, hvor de møter egentlig teknologi- og analyseverktøy på en helt annen måte. Og vi bruker jo også VR. Der har vi jo er det 2 PhD? 2 doktorgradsprosjekter. Et som ser på bruk av VR-teknologi i trening av kognitive funksjoner etter en nerve- og hjerneskade. Og så er det et PhD-prosjekt som ser på bruk av VR for kartlegging av sosiale kognitive ferdigheter. Og så jobber vi mye med effektivisering av den kliniske arbeidsflyten, sånn at de skal kunne jobbe lettere og smidigere for klinikerne med bruk av teknologi og nye digitale verktøy. Så et eksempel som et av hovedsatsningene våre jo hvordan vi jobber med mobil arbeidsflate, og hvordan vi kan ta i bruk det sånn at klinikere har tilgjengelighet på arbeidsverktøy der de trenger det i sykehuset, uavhengig av vaktrom og arbeidsstasjoner og kontorer på tradisjonell måte. Og en ting som litt viktig der, som jeg vet du legger veldig vekt på, jo dette her med enkelhet for personellet. Og det jo alltid noe som ligger ganske langt fremme da, hos oss, å tenke effektivisering og en bedring av arbeidsdagen. For det første så må du ha en ledelse som ønsker å drive innovasjon, som ønsker å være et sykehus i fremste rekke. Når du har det, så har du kommet ganske langt allerede der. Så må vi ha en kultur som går gjennom hele organisasjonen. Vi må ha fra toppledelsen i sykehuset ned til den enkelte kliniker som ønsker å videreutvikle tilbudene våre, ønsker å ta i bruk ny teknologi, digitalisere tilbudene våre. Så vi har en nysgjerrighet som strekker seg i hele organisasjonen, som fremoverlent og som spørrende til hvordan vi kan ta i bruk, nysgjerrig på å prøve ut nye måter å jobbe på, nye løsninger i forhold til pasienttilbudene vi skal gi. Og det tror jeg helt grunnleggende for at vi skal få det til. Et viktig element her at vi har et næringsliv som forstår hvordan det å jobbe med spesialhelsetjenesten, for det ikke bare å hoppe inn i et sykehus og så gjøre det sånn enkelt og greit. Det en del ting å ta hensyn til. Det også et viktig prinsipp vi har hatt i møte med leverandørmarkedet og næringslivet også, at vi vil være åpne for å ta med næringslivet inn i sykehuset, se hvordan det ser ut på en sengepost, se hvordan klinikerne jobber konkret med pasienten og møter pasientene, det da du ser konteksten løsningen skal fungere også. Det et lite sykehus, men det likevel stort nok. Og det betyr at det lite i form av at det flat struktur, det korte veier, det korte veier til de du ønsker å jobbe sammen med, til beslutningstakere og til premissgivere. Men det stort nok til at du får testet det i en faktisk klinisk setting, at det blir reelt, at det et nok grunnlag da, til å faktisk drive utviklingen. Og så det som med Sunnaas, så det at det fremoverlent, ønsker å ta i bruk. Ikke bare teste, men også ta i bruk. Og det tror jeg en veldig stor forskjell fra veldig mange andre, at vi tester for at det skal forbedre. Det ikke bare teste for å teste, vi vil ha det inn i produksjon.